Unnskyld, kan vi stille deg ett spørsmål? Ett spørsmål? Ja! Hvem har vi her? Marlene. Marlene! Sett deg ned, vær så god. Marlene. Marlene, velkommen til oss. Takk. Nå er det sånn at vi skal ha en gjest til. Unnskyld! Unnskyld, ett spørsmål. Kan du si hva er navnet ditt? Tore Bøygaard. Tore Bøygaard! Sett deg ned, sett deg ned. Og der har vi Tore på plass. Marlene er på plass. Dere kan hilse på hverandre. Hei. Sånn ordentlig. Kan dere bekrefte at dere ikke kjenner hverandre? Ja. Ja. Kan dere bekrefte at dere tar mobilbilder? Ja. Ja. Da er vi klare for... Mesternes mobilbildemester! Og i Mesternes mobilbildemester så er det sånn at vi trenger også en dommer. Hvis dere skal komme noen ønsker, hvilke på en måte, type mennesker vil dere ha som dommer? Gammel, ung, stor, rund? Midt imellom. Midt imellom. Unnskyld? Ja. Kan jeg bare spørre dere, hvem av dere to er mest sånn midt imellom? Midt imellom? Ja. Hva da? Bare helt midt imellom. Da kan jeg ta den. Da er du midt imellom. Sett deg ned. Vær så god. Ja da, veldig bra. Du skal få lov til å ta denne mikrofonen her. Hva er det du heter for noe? Erika. Erika. Du skal nå være dommer i en ganske unik mobilbildekonkurranse. Ok. Her har vi deltakerne våre. Heldig. Vi skal rett over på første kategori, som er mat. Så fisk fra mobilene deres. Det kan dere gjøre nå. Og finn det beste matbildet som vi har på kamera. Ja. Ja, blir det mye mat? Nei. Men jeg har funnet et. Ja! Ok, kan vi ikke vise det? Nei, ja. Da må dere først vise oss det. Kan vi få... De gutta sitter og et, altså. Klar, ferdig. Oi, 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 oi. Og dette her er to forskjellige mennesketyper vi snakker om her. Erika, hvor mange likes får de? Hvis vi snakker om Instagram, så er det veldig typisk Insta-bilde. Ja, veldig... hvorfor det? Det er veldig rent, og så er det trendy. Du kan gi 100 likes totalt til disse to bildene. Hvordan fordeler du det? Vanskelig. Andre bilder var jo veldig hyggelige, da. Med falske barter og god stemning. Det er moro. Alt er moro. 51 likes går til... det. Åh! Det gikk for det stille regnet. Marlene leder med ett like. Ok. Nå er vi over på neste kategori. Og det er... selfie! Marlene, hvor mange selfies har du tatt? Mange. Røffelig. 1000. Tusen. Sikkert over det også. Ja. Tore, hvor mange selfies har du tatt? Ingen. Ingen. Nei. Men du har jo et bilde av deg selv. Ja, det er jeg ikke sikker på. Er det lov til å gjøre det nå? Hva sa du? Er det lov til å ta et nå? Det er kanskje det Tore er i gang med nå. Du får se, du, Solbakken. Eller, ja, der er det. Ja, fint. Ja, bra. Der, ja. Sånn, ja. Og så trykker du på den rette knappen. Så må du gjøre en morsom bevegelse, da. 1, 2, 3. Der, ja. Ok. Okay. Der har du den. Der har vi det. Okay. Der har vi... dette bildet... dette er jo veldig deg, Tore. Den ene har da tatt over 1000 selfies av seg selv. Den andre har debutert på selfies-fronten. Du har 100 likes du kan dele ut. Åh, samarbeidsselfie må bli den nye trenden, og det var... best. Tore vant runden! Tore vant runden! Ja, hvor mange like? 100. 100 mot 0? 100 mot 0, altså. Okay. Da har Tore 149 mot Malenes 51. Du pleier å være fornøyd med 51 likes? Nei. Nei, ikke sant. Men okay. Nå kommer den viktigste runden. Ja. Fordi det er jo sånn at i alle konkurranser så finnes det klasser som er åpne. Nå skal dere plukke ut selve godbiten av alle bildene dere har. Molto bene. Så vær så god, imponer oss, og ikke minst dommer Erika. Og i åpen klasse så blas det noe voldsomt. Får vi se bildene? Her har vi bildene. Det er veldig åpent, det skal jeg si. Dette er veldig åpent. Det er rett og slett litt utkledning og litt slange. Vi får se her. Vær så god. Er det hoggorm, eller er det en rimelig slange? Jeg er ikke så veldig glad i slanger, så det setter litt sånn... ja, jeg blir litt redd. Ja. Du skal dele ut 100 likes. Hvor mange deler du ut til hoggormen? Kan få 5. 5 likes, og mot 95 likes. Ja. Det vil si at vi har en vinner som er... Tore! Nei, det er Tore! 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 Se så glad han er! Har jeg vunnet? Nå er du så glad, Tore. Ja. Og vet du hva din premie er, Tore?
Ja. Det at du skal få ta den andre selfien i livet ditt av Jaha. Hele gjengen. Ja. Tore runder av med en deilig ny selfie. Det kommer til å ta litt tid, så derfor så sier vi bare Tore, Marlene og ikke minst Erika!